President, da vil jeg be arbeidsministeren komme tilbake, så vi kan fortsette å snakke om 8. mars. Det passer seg i dag. Vi har en samfunnsutvikling i Norge, president, hvor ulikheten i makt og rikdom øker. Vi har en regjering som gjennom en rekke politiske tiltak aktivt heier på denne utviklingen. Og når forskjellene øker, så ser vi også at det er negativt for likestillingen på felt etter felt. Forskjellspolitikk er kvinnefientlig. Når regjeringen deler ut store skattekutt til de som har mest fra før, så vet vi at blant de er det klart flest menn. Når høyresiden heier på en politikk for mer kommersialisering av velferd, så vet vi at svært mange av de som får svekket sine pensjonsordninger og sine arbeidsbetingelser, er kvinner. Men det er en ting Høyre lovet å gjøre noe med for det valget her, og det er det store lønnsgapet mellom kvinner og menn. Erna Solberg var i flere år som opposisjonspolitiker veldig aktiv i likelønnsdebatten, og lovet helt konkret det Høyre har kalt en kompetansepott for å gjøre noe med lønnsgapet mellom de kvinnedominerte gruppene med høyere utdanning og de mannsdominerte gruppene. Vi er fortsatt 4 år inn i Høyres regjeringsperiode, president, langt, langt unna målet om likelønn. Og det er vanskelig å få øye på noen tiltak som monner. På Høyres nettside så kan vi fortsatt lese, og jeg siterer, at Høyre foreslår at det skal innføres en kompetansepott for oppgjøren i offentlig sektor. Sitat slutt. Det er også understrekt at dette skal være en pott av en ordentlig størrelse utenfor de ordinære rammene for lønnsoppgjøret. Hvor ble potten til likelønn av, president? Statsråd Hauglie. President, venstresiden liker å omtale denne regjeringen som en sinke likestillingspolitikken. Det er tilbakevist til fulle. Som jeg sa i mitt svar til representanten Skei Grande, så ser vi jo hvordan nå flere kvinner jobber heltid, hvordan lønnsgapet reduseres, hvordan flere kvinner nå er i ledende stillinger enn tidligere. Dette har skjedd under denne regjeringen, er et viktig fremskritt for likestillingen. Og så er det når SV snakker om kommersialisering av velferdsstaten, så hopper man jo glatt bukk over nettopp hvilke muligheter den såkalte kommersialiseringen ville vært for kvinner som er utdannet innenfor velferdssektoren til å starte egen virksomhet og leve av det. Jeg synes SV burde stått ansvar for det, hvordan man svekker kvinners muligheter til å starte eget. Lønnsdannelsen er et ansvar mellom partene. Dette er tatt opp i arbeids- og pensjonspolitisk råd, og det er jo partenes ansvar å sørge for lønnsdannelsen dem imellom. Lysbakken. President, det er veldig rart at Høyre nå mener at dette er et ansvar for partene, mens de for kort tid tilbake altså gikk kraftig inn for at staten skulle gripe inn med en pott utenom de ordinære rammene for lønnsoppgjøret. Dette har Erna Solberg snakket om i årevis, helt til hun ble statsminister. I valgkampen i 2009 så presiserte hun i et intervju med Dagbladet at potten skulle være på rundt 3 milliarder kroner utenfor de ordinære rammene. Så sent som i desember 2015 sa hun på landsmøtet i Norsk Sykepleierforbund at hun ikke hadde lagt fra seg tanken om en pott. Så det er åpenbart at statsministeren i så fall har, om hun ikke har lagt den fra seg, så har hun i hvert fall ikke nevnt det for arbeidsministeren, da, som er prinsipielt mot en sånn økning som statsministeren er for. Hva er det egentlig regjeringen mener? Er det aktuelt med en pott, eller er det helt uaktuelt med en pott? Statsråd Hauglie. President, jeg synes kompetansepott er et glitrende forslag. Jeg jobbet jo på Stortinget den gangen hvor Høyre foreslo dette. Bakgrunnen er jo nettopp at en av hovedårsakene til lavere lønn er ofte også lavere kompetanse. Det å sørge for høyere kompetanse blant flere vil også påvirke deres lønnsslipp. Når man øker kompetansen for eksempel i barnehagene, blant ansatte i barnehagene, så vil det påvirke også hvilke lønn de vil få. Så det å sørge for høyere kompetanse blant flere grupper vil nettopp også bidra til at lønnsutviklingen vil endre seg. Så vi har ikke lagt det forslaget bort, president. Vi mener at det er et godt forslag som vil påvirke lønnen til flere.